Hei sann, hoppsann, Mikael her, og yeah, we are back with a fucking challenge monolog på Road to 50 Plus. Nå er jeg ikke helt sikker hvordan dette blir, om jeg kommer inn med en gang. Ja, det går. Hydro, vi prøver. Det er en kill confirmed, ja, det kan gå. Vi satser på beste, så beaster vi igjen. Beaster vi igjen, to the beast, ser ut som at det ikke blir lel. Men ja, jeg tror vi håper til det vi starter gamen. BRB. Sånn, da ser det ut som vi har endelig kommet. Jeg har satt her i 3 minutter. 3, 4, 5 minutter. Kanskje 5, kanskje jo 5. Og satt og prøvd å få det fucking game. Og ja, det ble kill confirmed. Egentlig så er jeg ikke sikker på om jeg klarer 50 pluss på kill confirmed. Det kan jo da. Det skal nå gå. Det skal gå så. Kom igjen. Det var bra innstilling her nå. Ok, han tar ikke. Ta ikke lel, ikke? Ja. Men ja, skal vi se om vi Fuck you, bro. You win, bro. Ok, har du ghost på, dude? Har du ghost på? Ja, du har ghost på. Her er litt mitt. Jeg vet den kommer. Kom igjen. Nei! Nei, what the fuck, man? Hater Bouncing Betty's på spillet her. Come on. Going on. Sorry, jeg bare prøver å konse så best, mye som mulig. Så Hvor du vært av den? What the fuck? Jeg crouchet. Det jeg hater spillet her på med, hva det heter, Bouncing Betty's. Det er noe drit, ass. Du skal være still, bro. Skull. What the fuck? Ja, hysj, bad dude. Wow, bro. You kidding me? Get long shot, bro. Long shot. Okay, jeg skal ikke si. I'm the most... Oi, sånn, satans vind. Snipe! What the fuck, man? What the fuck? Whoa, that's a hell of a good spawn. Jeg elsker sponsen på spillet her. Det er ikke sant, gutta? De er så jækelig bra. Men... ser ikke ut som jeg får en... Kom da. Ok, du kom faktisk ikke. Du kom ikke. Wow. Han fikk en del kills. Wow, jeg har en aim, ass. Yeah, buddy, bros. This is... No. I love my PS fucking dream. I love it. I just love it. Ja, vi var på god vei, gutta. Jeg tror faktisk jeg legger ut den her, så ja. Uansett. Sorry, det var en jævlig stygg... Sluttet på episoden.
Sånt skjer med PS3. Jeg gleder meg til PS4. Så, ja. Goodbye, bros. Stay awesome, som PewDiePie sier. Eller nevøa. Sorry, ikke boy, bros, men nevøa. Goodbye, nephews. Så snakkes neste video. Jeg håper du har likt her. Og så gjerne legge en klasse jeg kan bruke for å prøve å få 50+. Så snakkes vi. Mikael, se deg.